meg som en fossil fra det forrige århundre. Men uansett, følg med hvis du kan. Og jeg kommer til å lese noen vers, og noen må jeg bare hoppe litt over, for vi skal ta for oss ett kapittel om gangen, og det er ganske mye å si om hvert kapittel. Men da vil jeg først si at det er viktig at vi lærer Guds ord å kjenne. Gjerne også lære det utenat så mye som mulig, slik at vi også kan leve etter det. For i vår tid med så mye forvirring, så er jo en av hovedgrunnene at folk kjenner ikke skriften og Guds vilje. Og så lar man seg styre av følelser og massemedia og andre meninger som er oppe i tiden. Men hva sier Guds ord? Og djevelens listige angrep like fra det første menneskepar har vært, har nå Gud virkelig sagt? Og en ting er at man ikke vil lyde det Gud har sagt, men mange i dag de vet ikke hva Gud har sagt. Og derfor er det så viktig å lære Guds ord. For det gir både frelsesvisshet, det gir vekst og veiledning, det er også vårt våpen i striden. Så jeg håper dere vil være med på denne vandringen gjennom Efeserbrevet og Filipperbrevet. Vi begynner altså med Filipperbrevet. Og hvis jeg skulle velge kun ett brev i Bibelen, du får bare velge ett brev, så tror jeg faktisk jeg hadde valgt dette. Det er mitt favorittbrev. Og mitt favorittbibelvers, det er vel Filipperne 4,6. Vær ikke bekymret for noe, men la alt som ligger der på hjertet komme fram for Gud i påkallelse og bønn med takk. Det ordet talte presten over i mitt første ekteskap for nok så nøyaktig 55 år siden, og det fikk vi sannelig bruk for gjennom vårt ekteskap med mye sykdom. Kona mi var syk i 25 år på slutten av sitt liv, og vi måtte gang på gang ta frem dette bibelordet, vær ikke bekymret for noe. Jeg har skrevet PE ut forbi det verset, og det betyr prøvet og erfart. PE, prøvet og erfart. Og kona mi sa mange ganger, Oddvar, det nytter ingenting å bekymre seg. Det forandrer ikke en prikk, det gjør bare tungt og vanskelig. Jeg leste på en plakat en gang, det var ikke et bibel, men det kunne nesten vært det. I dag er den morgendagen du var så bekymret for i går. Så 90% av det vi bekymrer oss for, det inntreffer aldri. Og de 10 andre prosentene som måtte inntreffe, det hjelper ingenting å bekymre seg allikevel. Foranledningen til at Paulus skriver dette brevet, det er for å takke for en gave som Epafroditus hadde brakt til ham fra Filipperne. Og brevet han skriver til denne menigheten som han var så glad i, det er en oppmuntring til å holde ut i de prøvelsene som Filipperne opplevde. Mist ikke motet. La deg ikke skremme på grunn av motstanderne. Det er et tegn fra Gud, et tegn som varsler fortapelse for dem, men frelse for dere. La dere ikke skremme. Motstand må dere regne med. Så er det også en bønn om enhet. Og det er viktig. Det var den siste bønnen Jesus ba om. Enhet for at verden skal tro. Og dessuten er det en advarsel mot de såkalte judaistene som hadde begynt å forvrenge evangeliet med å si at det er ikke noe å tro på Jesus. Dere må la dere omskjære, dere må holde Moseloven. Da kan dere bli frelst. Dette angriper Paulus både i dette brevet og ikke minst i Galaterbrevet. Når Paulus skriver dette brevet, så sitter han som fange i Roma. Dette er et av de såkalte fangenskapsbrevene. Og til tross for den vanskelige situasjonen, så er dette faktisk gledesbrevet fremfor noen. Det glade brevet er det blitt kalt. Ordet glede, glede seg, være glad, det forekommer faktisk 13 ganger i dette brevet. Hvem var disse filipperne? Ja, Filippi var en stor by i den romerske provinsen Makedonia. Den hadde fått sitt navn etter grunnleggeren Filipp den andre, av Makedonia, som var far til Alexander den Store, som samlet hele dette svære riket rundt Middelhavet. Denne byen var et militært senter, mer enn et handelssenter, og derfor var det ingen synagoge der og få jøder. Og Paulus, han kom til Filippi fordi han hadde hatt et syn om natten. De hadde først planlagt til å dra nordover til Galatia, Bithynia, men så står det bare at den hellige ånd ga seg ikke lov. Det står ikke hva som skjedde, men det står bare det. Og så om natten har Paulus et syn,
En mann fra Makedonia sier, kom over og hjelp oss. Og allerede neste morgen drar de over til Europa. Og slik kommer altså evangeliet til Europa. Men som sagt, det var ingen synagoge. Paulus ble det vanligvis å gå i synagogen, han kom til et nytt sted. Men han fant ut at det var noen kvinner som samlet seg på et bønnested. Og han forkynte Guds ord til dem, forkynte evangeliet. Og Lydia og noen til kom til tro. Og Lydia var en rik purpurkremmerske, som hun inviterte da Paulus og Silas til å komme og bo hjemme hos de. Det ble et relativt kort opphold. For selv om det var flere som kom til tro, så var det en jente som drev og ropte etter Paulus og Silas når de var på vei til bønnestedet. Hun hadde en spådom, sånn står det. Og så riktig nok at disse mennene kom fra Gud. Men Paulus ble lei av denne ropingen og drev den ånden ut. Og da kunne ikke eierne hennes tjene penger på spådomskunster. Og dermed så ble de hudstrøket og kastet i fengsel uten lov og dom. Og dere husker kanskje denne beretningen der de sitter der midnattstid med hender og føtter antageligvis boltet i en stokk, blodige forslåtte rygger. Og så står det så flott i Apostlene 16:25. Ved midnattstid holdt Paulus og Silas bønn og sang lovsanger til Gud. Ikke fordi de hadde det godt, ikke fordi de følte det godt, men fordi de visste også der, Gud er god, Gud er god. Og det står aldri noen gang i Bibelen, pris Herren når du føler det godt, men det står mange ganger, pris Herren, for han er god, hans miskunn varer til evig tid. Men de ble da bedt om å forlate Filippi, men Paulus, han ville ikke gjøre det med en gang, han sa de får komme og be om unnskyldning først, og så reiste de. Så har han brev kontakt med dem, og har et kort besøk på sin reise hjem til Jerusalem fra sin tredje misjonsreise. Så er det en feilsetning her. Der har jeg blingset, ser jeg. Ved siden av Filippe-brevet hører vi om menigheten igjen i Åpenbaringen 3:7. Det gjør vi ikke. Det er menigheten i Philadelphia. Det er omtalt der. Så den setningen må dere stryke. Men Filippene, de får altså et godt, positivt skussmål. Og så begynner vi å lese fra vers 1. Paulus og Timotheus, Kristi Jesu tjenere, hilser alle de hellige i Kristus Jesus som bor i Filippi, deres tilsynsmenn og diakoner. Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Brevet på den tiden starter med avsenderen. Og det skyldes jo gjerne at brevene var en bokrull, en liten rull. Og da var det litt dumt å måtte dra ut rullen helt til ende for å se hvem som hadde sendt det. Vi skriver jo hilsen til slutt, ikke sant? Men de begynte altså for å vise hvem er det som sender nå dette brevet. Og Paulus presenterer seg som apostel vanligvis i de andre brevene for å slå fast ved hvilken autoritet han skriver og taler. Det var ikke nødvendig her, for de kjente Paulus godt. Og denne Timotheus, som da jobbet sammen med Paulus, han var fra byen Lystra. Paulus traff han på sin andre misjonsreise. Hans mor hette Evnike, bestemoren Louise. De var gode, troende mennesker. Faren var en greker. Og da var det mest praktisk for misjonsarbeidet at Timotheus ble omskåret, for ellers kunne han ikke ha talt til jøder. Så for evangeliets skyld så har Paulus stor frihet om man skal la seg omskjære eller ikke. Men hvis, slik som i Galatia, det kom noen juder og sa dere må la dere omskjære for å bli frelst, så er Paulus veldig klar. Her må dere ikke komme her og komme her, altså. Hør hva jeg, Paulus, sier dere. Hvis dere lar dere omskjære, vil ikke Kristus være til minste hjelp for dere. Jeg erklærer igjen, hver den som lar seg omskjære er forpliktet til å holde hele loven. Den som vil bli rettferdiggjort ved loven er skilt fra Kristus og er falt ut av nåden. Så det er ikke småtteri altså. Men for evangeliets skyld, så lar han dette skje. Paulus kaller seg og Timotheus for tjenere. Jesu Kristi tjenere. Det ordet som er brukt her kan også oversettes slave. Og det har de altså gjort i den nye bibeloversettelsen i 2024. Jeg synes det er uheldig. For ordet slave gir oss feilaktige assosiasjoner. Vi tenker kanskje på slaven i Amerika.
De var sin herres eiendom. Eieren kunne gjøre hva han ville, kunne voldta jentene, kunne drepe slavene. Ingen stilte han til ansvar. Og sånn var det også i Romerriket for øvrig. Slavene hadde ingen rettigheter. Men i Israel, og kanskje fordi at jødene selv hadde vært slaver i Egypt, så var de mye mildere. De hadde gode vilkår. De var nærmest som arbeidstakere i vårt samfunn. De hadde fri hver sabbat. De hadde rett på mat. De ble frigitt hvert syvende år i det såkalte sabbatsåret. Så derfor tror jeg at tjener er egentlig en mye bedre oversettelse. Og dessuten ser vi at samme ord er brukt både om Moses og profetene. De kalles for tjenere, så på mange måter er det en verdighetstittel. De er utvalgt av Gud til å tjene ham. Og samtidig så uttrykker dette ordet også noe av en ydmykhet. Paulus kommer ikke her ovenfra og ned, her kommer sjefen, men han kommer som en medtjener sammen med de andre. Og så kaller Paulus de som bor her i Efes i Filippi for de hellige i Kristus Jesus. Og det å være hellig betyr egentlig å være satt til side. Ordet hellig kommer et verb som betyr egentlig å kutte av, sette til side. Så når vi kalles for hellige, så er det fordi at vi er satt til side for å tjene Gud. Og Paulus omtaler faktisk alle de troende som han skriver til for hellige, bortsett fra Galaterbrevet. Men til og med i Korint, der det var så mye synd og rot og elendighet og blodskam og you name it, der skriver han til de hellige Korint. Og det tror jeg skyldes at Gud har en form for matematikk som kalles tilregning. Han tilregner Jesus all vår skyld og tilregner oss Jesu Kristi rettferdighet. Og legg merke til dette uttrykket i Kristus Jesus. Det er et av Paulus' favorittuttrykk for å være en kristen. Han bruker i Kristus 34 ganger, i Kristus Jesus 48 ganger, i Herren 50 ganger, i ham 17 ganger, til sammen 148 ganger. Det å være en kristen, det er å være i Kristus. Og jeg tror jeg har fortalt dere før hvordan jeg fikk gripe evangeliet, det var gjennom 2. Korintene 5:21. Han som ikke visste av synd, har Gud gjort til synd for oss, for at vi i ham skal stå rettferdig for Gud. Jeg hadde strevd med å være god nok, fikk det aldri til. Men så fikk jeg altså dette ordet. Da har jeg nok så visuell fantasi, så jeg så liksom for meg at jeg var midt inne i Jesus, og Jesus var rundt meg på alle kanter. Og når Gud da skulle se på meg, hva så han da? Han så Jesus. Mitt liv var skjult i Kristus, som det står i Kolossene 3. Og da skjønte jeg det. Kristus er min rettferdighet. Og da skjønte det bibelordet som jeg lærte på søndagsskolen, så er det ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Å være en kristen er å være i Kristus. Og dette ordet alle, det går igjen flere ganger. Jeg ber for dere alle, sier Paulus i vers 4. Og i vers 7 så sier han, med rette tenker jeg slik om dere alle, for jeg bærer dere i mitt hjerte. Og i vers 8, ja, Gud er mitt vitne på at jeg lengter etter dere alle. Han har omsorg for de alle sammen. Og vi alle som er i Kristus, vi er tilgitt. Vi er rene, rettferdige og himmelenverdige. Og samtidig så ser vi i alle brevene at når Paulus har forkynt evangeliet, dette evangeliet, så formaner han oss til å bli det vi er. Første halvdel av brevene er gjerne forkynnelse av evangeliet. Siste halvdel er formaninger, oppmuntringer. Dere var en gang mørke, men nå i Kristus er dere blitt lys. Lev da som lysets barn. Dere er oppreist med Kristus. I ham er vi det. Faktisk satt med ham i himmelen, sier Paulus i Efesene 2:6. Ja, så søk det som er der oppe. Dere er jo døde. Ja, når vi er i Kristus, er vi faktisk døde med ham. Ja, så la deg det jordiske dere dø. Altså, bli hva du er. I Kristus er Gud fullkomment fornøyd med oss. Men vi skal altså mer og mer ligne på Jesus
i vår vandring i hverdagen. Og det går veldig klart frem i Hebreerne 10:14, synes jeg. Ved ett eneste offer, eller eneste offergave, har han for alltid gjort dem som helliges fullkomne. Altså vi helliges, det betyr vi blir mer og mer like Jesus under vandringen, men vi allerede fullkomne i Kristus. Jeg vet ikke om jeg har fortalt dere, jeg går litt i sur hva jeg har fortalt og ikke fortalt, men jeg var på et møte en gang, og der var det en mannskvartett fra Moi, tror jeg det var, som skulle synge. Og de sang sanger av Lina Sandell. Og den siste sangen de sang før jeg skulle tale, det var «O Jesus, åpne du mitt øye, at jeg må se hvor rik jeg er». Og da jeg kom frem på talestolen, så kunne jeg ikke dy meg, så sa jeg «Tusen takk for den nydelige sangen. Det var bare så synd at jeg sang feil». Og... Ja, dere sang på siste verset, «O Jesus Krist, forøk meg troen at jeg må se din herlighet». Ja, var det ikke det? Jeg ser hva Lina Sandell ber om. «O Jesus Krist, forøk meg troen at jeg må se min herlighet». Min? Har jeg noen herlighet? Ja. «Jeg er en mektig konges brud. Skjønn tvil og vantro, Titmon spørre, hvor din høyhet og ditt skrud?» Med våre fysiske øyne ser vi ikke dette, men med troens øyne utenfor Guds ord, så skulle jeg få se dette, at vi er en mektig kongesbrud. Så, «O Jesus Krist, forøk meg troen, at jeg må få se dette». Så adresserer Paulus, vi er fortsatt i vers 1 og 2, dette brevet til menighetens tilsynsmenn og diakoner. Og det ordet som vi bruker for tilsynsmann heter på gresk episkopos, og det er samme ord som er vårt biskop. Men på den tiden var det ikke sånn som dagens biskoper. Det skjedde først på 100-tallet utover at biskopene ble tilsynsmenn for flere menigheter. Episkopos på Paulus' tid var mer det som vi kaller eldste i våre sammenhenger. Og vi ser også at Paulus innsatte eldste når de hadde grunnlagt en menighet. For eksempel apostlene 14:23, under faste og bønn, overgav de dem til Herren, de som skulle være eldste. Og det er noen som sagt, ja, men sier ikke Paulus i 1. Timotheus 3 at det må ikke være en ny omvendt, for da kunne han bli håndmodig. Og så i all verden kunne de innsette eldste, så å si nesten med det samme meningen det var grunnlagt. Og det har jeg stusset en del på, men jeg tror rett og slett at de eldste som da ble innsatt, det var nok ofte jøder som var kjent i Bibelen, og som kunne Guds ord, men som ikke hadde skjønt at Jesus var deres Messias. Og når så Paulus forkynte dette, og de kom til tro at Jesus er deres Messias, så hadde de faktisk ganske mye bibelkunnskap som da falt på plass. Og derfor var det ikke på en måte nyomvendte, det vil si det var de, men de hadde allikevel mye solid bibelkunnskap som enhver jøde har, den dag i dag. For en jøde, han må lære Guds ord. Jeg har vært i en jødisk konfirmasjon en gang, såkalt bar mitzva, lovens sønn betyder. Og tror du ikke at denne 12-åringen som ble overhørt, han sto og siterte side opp og side ned fra Bibelen. Og det er så lenge siden at på den tiden kunne jeg lese hebraisk. Nå går det litt verre. Nå kan jeg stort sett bare ta frem den hebraiske Bibelen og si til mine barnmann dette. Farfar kunne jeg lese en gang. Men da kunne jeg lese det. Så da kunne jeg sitte og følge med i den hebraiske Bibelen. Det var ordrett. Fantastisk. Altså, jødene lærer Guds ord, de troende jødene da. Og når Paulus da kommer med evangeliet, og de griper ved den hellige ånd, at Jesus er deres messias som de har ventet på, så var de på en måte i stand til å være eldste i disse menighetene. Diakonene, de hadde en mer praktisk tjeneste. Vi hører allerede i kapittel 6 at de innsatte 7 diakoner som skulle ta seg av tjenestene ved bordene. Og disse skulle være fylt av den hellige ånd de også. For å gjøre en praktisk tjeneste i Guds rike, det er også en åndelig tjeneste. Og det som er litt interessant er at når de hadde fått denne tjenesten på plass, slik at apostlene kunne vise seg til bønnets ordets tjeneste, så står det at Guds ord nådde stadig flere. Og så mange prester kom til troen, står det. Og jeg tror, har man et godt diakonalt omsorgsarbeid, så er det til fremgang for evangeliet. Det er en som har sagt at Gud har 3 veier til menneskenes hjerter, det sanne, det skjønne og det gode. Og jeg tror det gode er den absolutt beste døråpneren. Og det var ganske tragisk, jeg leste en undersøkelse for en tid siden,
at en hel del ikke-kristne mennesker hadde blitt spurt, hadde dere opplevd noe godt fra noen kristne? Det var Diakonihøyskolen som gjorde den undersøkelsen. Over 50% svarte, det har vi aldri opplevd. Nå kan det skyldes at de hadde ikke hatt noen kontakt med kristne, men det er likevel tragisk. Hvis vi kan ha kontakt med ikke-kristne og vise dem omsorg og godhet, og kanskje også da ha spesielt noen i menigheten som kan ha ansvar for dette, så kan Guds ord nå stadig flere. Og så hilser Paulus med nåde og fred, og det er både en gresk og en hebraisk hilsen. Grekerne hilste med charis, nåde, og jødene med shalom. Og nåde, eller det greske charis, betyr både glede og fryd og lys og skjønnhet. Jødene shalom betyr ikke bare fred fra krig og uro, men egentlig å ha det maksimalt godt, være velsignet av Gud. Og så begynner Paulus med å si, «Jeg takker alltid min Gud når jeg tenker på dere, og alltid i alle mine bønner ber jeg for dere alle med glede.» Veldig ofte når Paulus skriver til disse menighetene, så begynner han med å takke for dem. Jeg tror faktisk ikke i alle brevet, bortsett fra Galaterbrevet, for da er han sint. Men i de andre brevene begynner han med, «Jeg takker Gud for dere. Jeg minnes dere i mine bønner natt og dag.» Og der tror jeg faktisk ligger en dyp hemmelighet. For det første så er det viktig å be for hverandre, men er kanskje ikke så viktig å takke for hverandre. For når vi begynner å takke for en person, så begynner vår innstilling til han eller henne å endres. Det er en ting, men det er også godt for en annen å høre at vi takker Gud for deg. Jeg husker en gang for lenge, lenge siden. Det var en tung, vanskelig periode i mitt liv. Det meste gikk mot bakke. Jeg var på vei til kontoret, og så stort sett ned i bakken. Så kommer en dame syklende, og det er jo syklet forbi, men hun stopper ikke engang. Hun bare roper til meg, «Jeg takker Gud for deg, Søvik!» Og det var som skydekke revnet av solen skinte. Hele resten av dagen i alle fall. Og jeg tenker litt på Timotius også. Jeg tenker han kanskje var litt svak av natur, for han slet med en dårlig mage og hjemlige sykdommer. Og han skal da være leder for menigheten i Efesos, da det var så mye problemer. Så derfor skriver Paulus i sitt første Timotius-brev, «Vanskjøtt ikke den nådegaven som er i deg, den som ble gitt deg ved forbund av de eldste med håndspåleggelse. Vanskjøtt ikke nådegaven. Skam deg ikke ved evangeliet.» Så hadde antageligvis Timotius gjort det. Så skriver Paulus sitt andre brev. Jeg ser for meg at kanskje Timotius er litt nervøs. Hva skriver Paulus nå, tro? Spretter kanskje seilet? Åpner det forsiktig? Hva kan det være som står i dette andre brevet? Og så leser han. «Jeg takker stadig for deg, og husker på deg dag og natt i mine bønner til Gud.» Og jeg merker noe lurt hos Paulus. Når han skal komme med en formaning, så begynner han ofte med det positive først. Og så pakker han så å si inn formaningen med en takksigelse og en forbønn for vedkommende etterpå. Og det er ganske klokt hvis du skal si noe til en person i litt formanende stil. Begynn med det positive, at du takker Gud for vedkommende. Så kan formaningen komme i kjærlighet, og så kan du be for vedkommende. Og det er det Paulus gjør i sine brever. Vers 6. «Jeg er trygg på at han som begynte sin gode gjerning der skal fullføre den helt til Jesu Krist i dag.» Det er jo et vers som vi ofte sender som personlige hilsener. Men denne Guds gode gjerning som han har begynt hos dere, det er nok dette som startet med dette synet som Paulus hadde kommet over til Makedonia og hjelpe oss. Og så en utfrielse av onde åndsmakter, og så en befrielse fra fengselet ved et kraftig jordskjelv som Gud sendte. Så Gud hadde virkelig holdt sin hånd over dette arbeidet, selv om det ble ganske kortvarig, så hadde Gud lovt og Paulus forsikret dem om at den gode gjerningen har begynt, den skal han også fullføre helt til Jesu Kristi dag.
I vers 9 så står det et vers som litt vanskelig å oversette. Og hvis dere sjekker ulike bibeloversettelser, så vil dere se at det oversettes litt forskjellig. Dette ber jeg om, at deres kjærlighet må bli mer og mer rik på innsikt og dømmekraft, slik at dere kan forstå og avgjøre hva som er viktig og stå rene og uten feil på Jesu Kristi dag, fylt av rettferdsfrukt som vokser fram ved Jesus Kristus til lov og ære for Gud. Hva betyr dette her? Bli mer og mer rik på innsikt og dømmekraft, slik at dere kan forstå hva som er viktig. Jeg sjekket flere bibeloversettelser. Hva som er rett i de forskjellige spørsmål, står det i 78-85-utgaven. At det kan dømme om smått og stort, står det i Guds ord. Det greske ordet, det er ta diaferonta. Og det minner litt om ordet adiaforon. A, det betyr altså ikke. Diaferon betyr det som skiller. At det kan dømme om hva som er viktig, hva som skiller det uvesentlige fra det vesentlige, tror det betyr. Og når jeg så videre i dette kapitlet, så ser vi at det er visse ting som er viktige for Paulus. Det viktigste er at Gud må bli æret. At evangeliet må ha fremgang, vers 18. Kristus blir forkynt i alle fall, hva skjer der om lenke spiller ingen rolle. Til og med om det skjer i baktanke. Det viktigste er at evangeliet blir forkynt. At Kristus må bli opphøyd, vers 20. Uansett hva som skjer med han, og at han må fortjene andre med sitt liv. Altså, Paulus har et overordnet perspektiv, og han ber for sine lesere i Filippi, dere må forstå hva som er viktig. Det er det som har med Jesus å gjøre, og at evangeliet har fremgang, og at han blir æret, det er det som er viktig. Alt andre kommer egentlig i andre rekke. Så det er ikke bare et spørsmål om å skjelne mellom hva som er rett og galt, men faktisk å kunne prioritere rett. Det er det Paulus ber om, at de må få en kjærlighet som blir mer og mer rik på innsikt. Og jeg tenker, det er litt av dette som er Guds perspektiv på Paulus' tjeneste. Han er ikke deprimert. Gud har kontrollen gjennom alt som skjer. Og det kunne nesten noen gang se ut til at det å bli forfulgt, som også Paulus opplevde i 2. Korinterne 11, skriver han gjennom alt det han har vært igjennom av lidelse og forfølgelse, så følger det også en spesiell velsignelse. Jeg kommer til å tenke på noen personer som jeg har møtt som har opplevd virkelig forfølgelse. Det første jeg kommer til å tenke på var Richard Wurmbrand. Han var jo av jødisk opprinnelse, han var jøde, rumensk pastor. Men da han i 1948 kritiserte styresmaktene for sitt kommunisme, så ble han kastet i fengsel. Og han var i fengsel flere ganger og ble torturert inntil han i 1964, var det vel, slapp ut og flyttet til USA. Men han var i Norge flere ganger, og en gang hadde faktisk den gleden eller opplevelsen å tolke han i domkirken i Kristiansand. Føttene hans var så ødelagt at han kunne ikke stå, han måtte sitte. Han kunne heller ikke ha på seg sko. Og når han var ferdig å ta det, så snudde han seg mot forsamlingen, så dro han opp skjorta. Og så var det dype sår i ryggen etter all den torturen han har vært igjennom. Men jeg glemmer aldri den kraften som han talte med. Han var faktisk med å stifte Misjon Bak Jerntepp i Norge, så nå heter det Stefanus Alliansen. Et mektig vitne. Så var jeg i Lausanne i 74 og hørte pastor Chang fra Kina fortelle om forfølgelsen han var blitt utsatt for. Vanvittig. Og fordi han vitnet for fangene i fengselet, så ble han satt til å tømme doene og til å sørge for at denne innsjøen av avføring og urin ble skuflet videre. Men det er jo fantastisk å gå og vasse i den gjørma, sa han, for det var ingen som ville være nær med det lukta så fælt. Og der kunne jeg gå og synge I walk in the garden of love. Der hadde det gått med Gud, sa han. Men hans vitnesbyrd førte til at mange kom til tro. Og jeg møtte en etiopier som heter Alde Moussa Nesa, første gang var i Etiopia, under redselsregimet til Mengistu fra 75 til 84, var det vel, så var han fengslet 7 ganger. Siste gangen fikk han beskjed, enten fornekter du Jesus, eller så blir du skutt. Det var ikke noe vanskelig, sa han. Det som var vanskelig, det var å fortelle min mor at dette var siste gangen vi så hverandre da hun kom med mat. For i etiopiske fengsler var det slik at de pårørende måtte komme mat til fangene,
annenhver dag. Så jeg sa til min mor, dette er siste gang vi ser hverandre. Jeg har fått valget mellom å bli skutt eller fornekte Jesus. Og da sa min mor, hvis du fornekter Jesus, får du aldri mer komme hjem. It's good to have such a mother, sa han. Det er godt å ha en sånn en mor. Og så ble han stilt opp foran en murvegg, fortalte han. Fire soldater sto foran med hver sitt gevær. Kun en hadde kul i magasinet. Ingen visste hvem det var. Og så kommanderer en offiser, fyr. Og jeg sto der, sa han, og visste med hele meg, jeg går til Gud. Men det som skjedde var at den soldaten, skudd i magasinet, han falt død om. Da slapp de han fri. Så ble min gissel styrtet. Da gikk han tilbake i fengsel og vitnet for de som hadde torturert. Trolig sterke vitnesbyrd. Hva er det Paulus gleder seg over? Jo, han gleder seg over at tross alt, tross hans lenker, så har det blitt fremgang for evangeliet. For det er evangeliet som skaper tro til frelse. Og derfor må det forkynnes. Troen kommer av forkynnelsen. Det er ikke bare å forkynne, men det er evangeliet som skaper tro. Jeg har møtt mennesker som sier, jeg får det ikke til å tro. Nei, det får ingen til. Og det står heller aldri i Bibelen, da fikk de det til å tro. Men det står mange ganger, da kom de til tro. I Hammar også, dere kommer til tro da dere hørte sannhetens ord, evangeliet om deres frelse. Det er en glede i troen. Jeg sier, trist kristendom, det er en selvmotsigelse. Evangeliet er det glade budskap. Det må ikke være sånn som en mann i Bjerkrim sa, det var noen ungdommer som var på tur, og de lo så fælt. Nei, det kunne ikke vært kristelige, sa han, de lo så fælt. Vi har grunn til å le. Ja, Paulus til og med gleder seg over å forlide for Kristus. Det skal vi snakke mer om neste gang. Det er en glede over menigheten som han har vunnet for Kristus. Det skal vi også lese om senere. Og sist, men ikke minst, en glede i Herren. Og vi skal se nærmere også på hva det betyr. Og han gleder seg over der han sitter i fengsel, for han er viss på at ved menighetens forbønn så skal det bli han til redning til slutt. Det ord som er oversatt med redning nå, det kan også oversettes frelse. Men jeg tror Paulus var frelst, så det er noe mer riktig å oversette det med redning. Han vet at han skal komme ut av fengselet. Og her ser vi også i slutten av dette kapitlet, nå må jeg skynde meg, for nå har jeg talt for lenge, at Paulus er avhengig av menighetens forbønn. Og kanskje der ligger hemmeligheten til Paulus' rike misjonstjeneste. Det var så mange som ba for han. Be også for meg, sier han, at de rette ord må bli gitt meg når jeg skal tale, så jeg frimodig kan forkynne evangeliets hemmelighet slik som jeg skal. Paulus hadde gitt Jesus alt, og derfor kan han bekjenne i vers 21, å leve for meg Kristus, og det å dø en vinning. Han hadde gitt Jesus alt, derfor hadde han ingenting å miste, om han så skulle dø. Men ganske kort, hva skjer med oss når vi dør? Ja, det er noen bibelsteder i Gamle Testamentet som nærmest kan tyde på at da går vi inn i en søvn. Og noen tror at da skal vi på en måte sove til oppstandelsesmorgen. Sånn som jeg ser det, så tror jeg at vår ånd eller sjel, begge deler brukes, går til Gud når vi dør. Jesus sa til røven på korset, i dag skal du være med meg i paradis. Og Paulus sier i 2. Korinther 5,8 at han ønsker å fare bort herfra og være med Kristus, for det er så mye bedre. Det er ikke mye bedre å falle i en søvn, har nesten sagt. Nei, han ønsker virkelig å være med Kristus. Og Johannes får se sjelen til de som var myrdet for Jesu navns skyld under alter, og de roper, hvor lenge her vil du vente før du iverksetter dommen? Så jeg tror det er en salig tilværelse for de troende hos Jesus allerede nå, de som dør, og en forsmak på fortapelsen hos de som ikke tror, som er i dødsriket. Men legemets oppstandelse, det hører fremtiden til. Når Jesus kommer igjen, da skal vi oppstå med samme legeme som han har. Så tenkte jeg skulle utfordre dere til å summe to og to i det spørsmålet, men jeg ser tiden har gått, så nå får dere heller summe når dere kommer hjem. Hvis du skulle fullføre setningen, for meg er livet, hva ville du da sagt? Paulus bekjenner, for meg er livet Kristus. Fantastisk. Og så er Paulus trygg på at han skal sine kristne søsken igjen, at han skal bli løslatt og dra til Spania,
slik han hadde planlagt og slik han skriver om i Romene 15, 28. Og kirkefaderen Klemmes i Roma, han bekrefter i sitt første brev, skrevet i år 96, at Paulus virkelig kom til Spania. I kapittel 5-7 skriver han: «Apostelen kom til vestens ytterste grenser og vitnet for makthaverne.» Og for 10-11 år siden, er det vel, da var jeg faktisk i Tarragona, som ligger på østkysten av Spania. Og der på Pla de Palau, på Paulusplassen, der var det en søyle, høy søyle og en høy stor Paulus. Den søylen og den Paulus-statuen ble innvidd i 1963. Da var det 1900 år siden Paulus kom til Tarragona, stod det på en merkelapp. Nå var nok antageligvis ikke holdt så høyt i hevd, for han var nok så mosegrodd på toppen av hodet. Men det var likevel et vitnesbyrd om at det som Paulus ønsket, det hadde skjedd. Han kom ut, og han fikk vitne for de i Spania. Og helt til slutt så formaner Paulus dem igjen til å føre et liv som er Kristi evangelium verdig. Enten han kommer og ser dere eller er borte, la meg høre at dere står sammen i en ånd og kjemper sammen med meg for evangeliet. Og det er det viktigste. Vi er blitt borgere av Guds rike. Vårt himmelske borgerskap forplikter til å føre et liv som er i samsvar med det kall vi har fått. Vårt liv må streke under vårt vitnesbyrd, ikke stryke over det. Men det må vi også regne med, at vil vi stå på Guds ords sannhet, og vil vi følge Jesus i vår tid, så vil vi oppleve motstand. Paulus sier veldig klart, den som vil leve Guds frykt i troen på Jesus Kristus, han skal bli forfulgt. 2. Timoteus 3,12. Men ingen grunn til å la seg skremme, for vi er på vinnersiden. Og det å møte motstand for sin troskyld, det er ikke en uheldig skjebne, men det sier faktisk Peter er et privilegium. Og det er faktisk søndagens tekst i dag, 1. Peter 4, 12-16. Vær ikke forundret over den ildprøve de må gå gjennom. Det viser bare egentlig at vi følger Jesus. Det burde kanskje forundre oss mer at vi har opplevd så lite motstand. Er det fordi at vi har blitt så like denne verden at vi ikke er noen utfordring lenger? Men jeg tror, vil vi ta Guds ord på alvor, vil vi stå på Guds ords sannheter, så skal vi få merke motstand. Og vi ser hvordan media i dag angriper konservativ kristendom, men vi er på vinnersiden. Jesus Kristus garanterer seieren. Og Paulus forsikrer dem at han selv lider. Dere står sammen i den samme kampen som dere før har sett meg kjempe, og nå hører dere at jeg fremdeles står i den. Paulus måtte lide mye for Jesu navns skyld, men han sier i 2. Korinterne 2, lovet være Kristus, han som alltid fører oss med i sitt seierstog. Vi er på vinnersiden. La oss be. Herre Jesus Kristus, takk for at du har kalt oss til samfunn med deg. Takk at i deg er vi rene, rettferdige og himmelen verdige. Og så må du, Herre, ved din ånd styrke oss, fylle oss, slik at vi kan vandre et liv som er evangelieverdig, som ikke gjør at ditt navn blir spottet blant de ufrelste, men at de kan prise vår far i himmelen, fordi at de ser Jesus gjennom oss. Jeg takker deg, Jesus, for denne menigheten. Takk deg for fellesskap og enheten. Ber Jesus at du må sende vekkelse og fornyelse, at Heggeland Frikirke kan bli som en magnet for de ufrelste som bor her, slik at de må komme og se hva det er som skjer. Jo, du er midt iblant dem. La det merkes, la det erfares. Det ber jeg om i Jesu navn. Amen. Ja, bibeltimen tar igjen 3 kvarter.